Det er veldig mange av samfunnsstøtter som gjerne vil være en skikkelig fotballvenn, og vi gikk litt ut på gaten da, med vår Dagsrevy-reporter Svein Torgersen, og vi fikk følgende kommentarer fra noen av de mest sentrale personene. Ja, interessen for cupfinalen er jo svært stor, som vi forstår. Så å si, alle er opptatt av hva som kommer til å skje, og her treffer jo en meget kjent person, er det ikke selveste? Jo, det er det i høyeste grad. Er det noen likhet mellom en politiker og en fotball? Ja, i høy grad. Begge er like runde, kan man si. Men det fine med fotballspillere og politikere, det er at begge til stadighet skyter langt over målet. Du har jo selv en karriere som fotballspiller. Ja, i høy grad. Jeg spilte selv på Nøtterøy-guttenes B-lag som soper, som noen sliter med meg på midtbanen. Alt som egenskap jeg har fått god bruk for senere i det politiske livet. Skåret du selv noen mål noen gang? Å ja, jeg skåret 3 dundelige mål i min karriere. Såkalte selvmål. Det har altså da forfulgt meg i politikken videre, hvis det er hvilken grunn. Jakob Jervel, er det egentlig noen forbindelse mellom fotball og kristendom? Ja, det er det i høyeste grad. Så er det altså forbindelse mellom fotball og kristendom. Vi skal huske på at Jesus var den første laglederen i verden. Han var altså religionens Nils Arne Eggen. Og Jesus hadde 12 apostler. Altså ett lag på 11 mann, pluss en reserve. Og reserven, det var Judas. Og Judas fikk ikke spille. Han satt år etter år på reservebenken og gikk lei, simpelthen. Så kontaktet altså Judas italienerne om en overgang. Og forhandlingene, husker vi alle sammen, fant altså sted i Getsemane. Så ble han altså solgt til romerne for 30 sølvpenger. Og det endte jo altså med rødt kort, som vi husker. Ganske tragisk for Judas. Det pussige var jo at kapteinen på det italienske landslaget på den tiden, det var altså Pontus Pilot. Det pussige paradoks. Torbjørn Mork, har du tenkt deg på kampen i morgen? Ja, jeg kommer ganske til å dra opp til stadion litt til i morgen, nemlig for å skifte. For å skifte? Ja, jeg skal være linjemann. Det er også et ledd i den nasjonale helseplanen for å registrere skader, mobbing og doping i norsk fotball. Hva slags skader er det snakk om? Det dreier som såkalte primærskader, og det betyr at 80% av keepere, de får oppstopper ned seg etter skudd fra en klosshold. Og 1% av spillerne, de har vrengte kneskåler, slik at de må gå baklengs etter at de har blitt pensjonister. Det er ikke bra. Og endelig har vi funnet ut at 10% av spillerne har konkave kjønnsorganer etter å ha stått i muren ved frispark. Og det gjelder spesielt Europa-cup-begget.